Hei alle sammen! I denne videoen skal vi se på de 5 største risikoområdene knyttet til det å jobbe på tak. Ved å være bevisst på disse farene vil du bidra til et tryggere arbeidsmiljø og forhindre at en ulykke skjer med deg eller din kollega. Som hovedregel skal adkomst til tak skje via godkjent trappetårn. Husk at godkjent trappetårn skal være tydelig merket med grønt skilt. Farlige soner på taket hvor det ikke pågår takarbeid skal markeres og avsperres med bruk av plastkjetting. Takflate der arbeid pågår skal sikres ved bruk av stillas eller rekkverk, såkalt kollektiv sikring. Ved heising av varer skal det kun benyttes godkjente stropper. Sjekk at lastestroppene har riktig farge, og at de er uten skader og er tydelig merket. Videre er det viktig å påse at lasten stroppes, slik at den ikke kan forskyve seg under heising eller falle ned. Det er viktig at lasten er stabil og i likevekt. Vis stor aktsomhet ved mottak av varer på tak. Unngå klemfare og stå aldri under hengende last. Anhuker må alltid ha øye eller radiokontakt med kranfører på bakken. Det er viktig å sette opp markeringer rundt lastzone for å unngå at uvedkommende kommer inn i heisområdet mens heisingen pågår. Etter at heisingen er utført, kan markeringssperrene rundt heisområdet fjernes. Sikring av håndverktøy ved parapet skal gjøres ved bruk av verktøystropp. Sikring av isolasjon på taket skal gjøres ved bruk av for eksempel strammestropper, netting eller ballastering. Ved bruk av skarpe gjenstander, som for eksempel kniv eller sag, skal arbeidshansker med skjærebeskyttelse alltid benyttes. Merk at tynne arbeidshansker ikke skal brukes ved boring eller skruing i betong. Dette på grunn av økt fare for hånd- og fingerskader. Benytt heller tykke vinterhansker. Ved bruk av åpen flamme skal gasstilførsel til håndbrenner og gassventil på propanflaske alltid avstenges når brenner forlates. Husk at før du igangsetter varme arbeider på tak, skal du sette deg inn i protans retningslinjer. Ved løfting og flytting av tunge gjenstander, benytt tilgjengelige hjelpemidler på taket, som for eksempel bærehåndtak, sekketraller eller vogn. Nå er det godt kjent med risikoområdene på taket, og tar du enkle forholdsregler, kan vi skape et tryggere arbeidsmiljø for alle. Husk, en ryddig arbeidsplass er en tryggere arbeidsplass. Vær bevisst på omgivelsene rundt deg, og ta vare på deg selv og bry deg om dine kollegaer. Takk for at du bidrar til en trygg arbeidsplass for alle.